100, tavlelyset på, ja, var viktig. Nytt kursråke, 15 studiepoeng. Revisjon er jo noe dere starter på nesten fra scratch. Dere har hatt mye regnskaper før, herunder også regnskapsorganisasjon. Men revisjon er et nytt kurs. Skal vi se, forløpig kan jeg kanskje skru av den her da. Inntil jeg skal bruke tavla. Nei. Poeng, så det er jo en del, kreves jo en del da. Men jeg kan trøste dere med at det er et enklere kurs enn årsregnskap. Det er et mer verbalt kurs, altså på en måte skrive kurs, men det er mye metodikk også da. Så det er, og det er på en måte sånne teknikker og metoder som dere må tilegne dere. Men det er jo et kurs der, ja, sånn faktisk kanskje opp en 70-80% får se eller bedre ofte. Det er ikke så mye som skal, altså det er ikke et krevende kurs slik sett, men du må lære visse teknikker. Og det her, jeg må si også at det her er kanskje et av de kursene der du kanskje kan ha en del utbytte av forelesninger, for det er snakk om å lære seg metodikk som det er kanskje litt vanskelig å lære seg av læreboka. Altså på en måte en måte å tenke på. Så spesielt revisjonsmetodikk-biten, der tror jeg man kan få en del ut av undervisningen da, for å si det sånn. Jeg kjører også akkurat samme kurs i Trondheim, på Handelshøyskolen der oppe, og der også har de nå i år gått ned på 15 poeng da. Det andre gang vi kjører kurs her på 15 poeng, det har tidligere vært på 20, men det er redusert og har gjort visse endringer da. Skal vi se litt på kurset, innholdet, kursintroduksjon. Ellers så ligger jo materialet ute på, i fronter, og det blir lagt ut i god tid i forveien. Forelesningsdata og sånn, jeg skal komme litt tilbake til det. Men det er lagt ut en del informasjon under infofana. Det skal jeg også komme tilbake til, så jeg tror vi bare setter i gang. Målet med kurset. Gi en innføring i revisjonsteori og metode. Altså, det er den, egentlig den læreboka som du har her, hvis vi kan låne den. Det er den læreboka. Det er revisjonsteori og metode. Og så, oi sa, den fikk vi. Det har ramlet ut. Vi har nyklippte negler, så da. Det var den. Og så står det punkt 2 her nå, og revisors rammebetingelser. Og det er den boka her, revisor, den eksterne revisor, eller rammevilkår som det ofte kalles. Og så skal det også gis innføring i etiske refleksjoner. Der eksisterer en lærebok, men dere trenger ikke kjøpe den, for det at de dekker det som kreves i, gjennom forelesningene. Så er det også en bit som heter offentlig revisjon, som vi skal ta relativt fort, som dere skal ha en del innføring i hva som er forskjellig offentlig revisjon. Tidligere så var det et eget kurs, men det er tatt ut, for det var innmari slitsomt å lære to ganske like metodikker parallelt. Da er det bedre å bare lære skikkelig en metodikk som dere nå skal lære, og så heller da ha mindre om. Eller kan man eventuelt lære tillegg av den andre metodikken, at hvis man, for dem som skal jobbe i offentlig revisjon. Det er jo for øvrig en god del av dere som også går ut i offentlig revisjon. Det er mange herfra, for eksempel, altså som har gått ut bachelorstudiet her, som jobber både i skatteetaten, altså innenfor moms og sånne, og det er også en del som jobber i... Du gjør det, ja, akkurat. Ja, ja akkurat. Stemmer, og det er... Først så sa jeg fylkeskattekontoret, men nå heter det skatteetaten, men det er mange som jobber innenfor det, moms, ettersyn og sånn. Også en del som jobber i fylkesrevisjonen. Den er jo blitt betydelig mindre da, etter at sykehuset ble statlig, da, men det er fortsatt en del som jobber der. Jeg vet også at folk som har dratt til Riksrevisjonen, for eksempel. Her har dere innholdet sånn cirka fordeling. Revisjonsmetodebiten er størst. Rammebetingelsene utgjør cirka 60%, og det var den læreboka. Og rammebetingelsene cirka 30%. Og så har vi etikk og offentlig revisjon. Gjennomføres ved 5 timers forelesning hver gang. Mange av dere som reiser langt, mer enn 5 mil, i hvert fall 6 mil til Averøya, i hvert fall til Kårvågen, ikke det? Ja. I hvert fall får dere en fordel av å ha en lang dag, for å si det sånn. Og da gjør vi på vanlig måte 2 timer forelesning, frem til, og nå har vi kommet i gang fra 9 til 2 igjen, det synes jeg er mye mer behagelig enn 8 til 1 som vi hadde i høst. 1 time gruppearbeid og lunsj fra 11 til 12:15, og så 2 timer fra 12:15 til 2 igjen, vanlig måte. Krav for å kunne gå opp til eksamen, det er 2
obligatoriske innledningsoppgaver med kraven bestått. Og den ene er hentet fra metodikken, den andre er hentet fra rammebetingelser kombinert med metodikk. Men det er to oppgaver. Og den blir lagt ut i fronter under info, god tid før innleveringsfristen. Innleveringsfristen framgår av forelesningsplanen. Ja, her har dere en del ting som ligger under infofana i fronter. Altså den er indelt sånn. Info, der ligger kursbeskrivelser, forelesningsplan, obligatoriske innleveringsoppgaver og så videre. Og så når det gjelder forelesningsdataen, så skiller mellom RTM, som er den biten som går på revisjonsmetodikk, og så RAM, det går på rammebetingelsene. Eksamensoppgaver og eksamensoppgaveløsning ligger allerede ute hele veien, tror jeg, unntatt at det er tatt ut de løsningene fra tre siste årene eller noe sånt. Og så tatt ut en eldre oppgave, løsning på eldre oppgave, som er den første innledningsoppgaven. For den som måtte finne den, så er da løsningen tatt bort. Ja. Ok, det er gjennomføringen. Og så er det bare gjøre rede for, eller gjøre opps på tre sentrale dokument. Det mest sentrale det er at eksamenskomiteen har utgitt et informasjonsskriv som ligger i den info, som infoskriv i under informasjon. Her er det en eksamenskomitee bestående av to stykker, og som da lager en felles eksamen for hele landet. Nå er det snakk om som en prøveordning også gjennomføre en felles sensur, slik at det blir kanskje på en måte at det blir mixa og at de ikke sensurerer mine egne studenter. Men det er snakk om en sånn ordning da, på det. Vi får se. Det har ikke noe praktisk betydning for dere, men det skal gjøres en sånn test i regi av offentlig organ, for å si det sånn. NRUA som, ja, som styrer det. Det ligger også ut en rammebeskrivelse, en emnebeskrivelse, rammeplan, emnebeskrivelse, bare tatt imot orientering, det trenger ikke dere kikke på egentlig. Men dere er jo faktisk, studiet deres er jo underlagt en rammeplan i forskriftsform faktisk. Ja, skal vi se revisjonsteori og metode. Hva går revisjon ut på da? Hva er det man skal revidere? Nå er det ikke blank i dette her fra før, så kan lide om det. Så da er det jo, og det er faktisk ikke meg godt utgangspunkt for å lære det. Av og til skal jeg ønske meg tilbake der. Kun ingenting, for da på en måte, da er du nysgjerrig. Da er du nysgjerrig. Hva er det vi reviderer? Jo, og det faktisk, jeg må jo si at altså det at virksomheter som driver et eller annet i Norge er pålagt å avlegge et regnskap, og er pålagt også å levere en selvangivelse og betale skatt, det er faktisk et fundament med hele velferdssamfunnet vårt. Hadde ikke man hatt krav om regnskap, så ville ting vært ganske vilt, for å si det sånn. Så det er viktig, klart det er viktig for en investor for eksempel, som investerer penger i selskapet, hvordan ting går. Han vil jo følge opp investeringen sin. Og det er klart at vi må ha tillit her. Og det her bekreftes jo ved at revisjon, altså må vi ha en som bekreftet av regnskapet, slik at dem som lager regnskapet ikke kan holde på akkurat som de vil og være kreative og sånn. Vi må ha en som bekrefter og sier at dette er korrekt. Det regnskapet er så noenlunde korrekt. Viktigheten av det illustreres ved hvor gammelt revisjonsbegrepet instituttet er. Jeg kan ikke en revisjonshistorie, men det kan dere lese om fremmest i læreboka. Der står det om litt revisjonshistorie. Men det at revisjonen har vært liksom så lenge, det sier jo litt om hvor viktig det er. Jeg har hørt med Arne Garborg. Han var riksrevisor en gang. Så det var en sånn, altså, ja, det er et viktig institutt. Ok, men her er et resultat og en balanse. La oss si, der har du blant annet et varelager, sant? Og så har du for eksempel bank da. Så skal vi bekrefte at banken og varelageret er riktig. Hvordan gjør vi det da? Hva bekrefter vi den varelageret får? Den påstår at de har et varelager på 1 million. Der står det. Så skulle du bekrefte at varelageret er der.
Hva bekrefter du? Hva enklest å bekrefte? At det varelageret eksisterer, eksistens. Nå foregriper jeg litt her, da, bare for å gjøre dere litt nysgjerrig. Det er enkelt å bekrefte at det varelageret eksisterer. For da kan du bare gå opp i, klatre opp i hyllene og sjekke at det ligger der. Sant? Enig? Eksistens. Fullstendighet da. Da må du låse inn på alle loft og sånne, sjekke at det ikke ligger noe der som skulle ha vært med inn i. Men sant, den er ofte vanskeligere. Er du ikke med på det? Bank da. Bekrefter bank. Bankinnskudd. Det er ganske enkelt. Hvordan bekrefter du at, du reviderer fiskeforedlingsbedriften AS, og de har et bankinnskudd på 932 000. Hvordan får du bekreftet det? Ja? Ja. Går til banken. Får en bekreftet banken. Og så står det der, kontoskrift, 31.12, eier de 962 000. Men det er sånn det er sånn vi skal bekrefte. Hva gjør revisor? Ja, nå sitter den, før så gikk den ut med store, sånne tunge kofferter med perma. Men hva har den nå? En PC uten startkabel med problem. Sant? Han har, ofte så har han det. Det her er elektronisk. Vi skal se litt på det også, gjennom noe. Ja, spennende. Hva sa du? Varetelling. Ja, han er med på det. Det stemmer, og da, det er faktisk et krav om. Og hvis du ikke er med på varetelling, så må du faktisk dokumentere hvorfor du ikke har vært med. Ja, det er helt korrekt. Og revisorene, den forrige uka, så tror jeg revisorene hadde rimelig travelt. Jeg tror faktisk det var ganske mange revisorer som jobbet den andre enn fredag 2. januar. Da var de rundt på varetelling. Det er litt sånn forskjellig, husker jeg forskjellig jobber i Pricewaterhouse i Oslo i 4 år selv, og vi var sånn morsomt til sånn. Det var jo sånn, litt sånn dresskode og sånn da, så alltid hvis du gikk i ordaboksen en dag, så lurte folk, skal du på varetelling, eller? Altså, det var sånn avhengig av. Mens hvis du, husker jeg en gang på skattetatskolen du underviste der, så stilte jeg litt andre klær en dag da, så lurte folk om vi skulle begravelse. Så det er liksom litt avhengig av hva slags miljø du opererer i. Sjekk en bilag. Huk av at nå har jeg vært på det bilaget, i liten grad. For det en gjør mye mer nå, det er at en planlegger revisjonen, så en gjør en korrekt revisjon. Slik at man konsentrerer innsatsen om der han bør gjøre en jobb. Altså, han bør konsentrere seg om smykka og droppe knappenålene. Altså bare for å ha sagt det, sant? Konsentrere, og derfor så sjekker han de bilagene på de områdene som er viktige og vesentlige, og der det er risiko. Og så sjekker han ikke så mye bilag eller kontroller på ting som, hvor det er liten risiko. Og noe er ganske enkelt å kontrollere, og noe er vanskelig å kontrollere. Hvor store feil skal jeg bry meg om? Ja? Alt ettersom. Jeg har dårlig hørsel i hver dag. Ja, du beregner blant annet i forhold til omsetning. Det avhenger av størrelse på bedriften. Hvis noen kom rett etterpå at Hydro avlagt årsregnskapet, og så sa de at er det 1 million feil i regnskapet, resultatregnskapet 1 million feil. Vil noen reagere som helst? Nei. Fullstendig uvesentlig i Hydro sitt regnskap. Hvis har vi et liten butikk, eller en butikk i Romsdalsgata, en butikk inn i byen med omsetning på 5 millioner i året, sier at den plutselig har en 1 million feil i regnskapet sitt, så ville det være, da ville det reagere, det er feil. Vi bringer et begrep som heter vesentlighet. Et begrep som heter vesentlighet. Vi kan ikke ta alt sammen. For da vil vi sitte her, da blir aldri ferdig. Så det må vi inn med. Og så er spørsmålet, vil selskapet forsøke å lure med? Er det risiko her? Hva kan risiko være da? Hva kan risiko være? Ja, i ytterste konsekvens kan det være resultatmanipulasjon. Altså noen som prøver å lure det, altså på en måte prøver å manipulere resultatet. Hvordan da? Jo, hvis for eksempel en skal selge et selskap, dere har jo hatt verdsettelseskurset, sant? Som forenklet sagt, sier at verdi er lik normalresultat gange en faktor, price earnings eller noe sånt. Sant? Og jo høyere du får opp til resultatet, jo høyere verdi får du på selskapet du skal selge. Og da er fristende for en som skal selge å blåse opp det resultatet. Aha, og hvordan kan man trikse med et resultat sånn da?
få på regnskapet. Hva tror dere den viktigste posten til å manipulere regnskapet? Det er ett ord som begynner på et mannsnavn som heter Per. Hva tenker jeg på? Periodisering. Sant? Periodisering. Det er faktisk et av måtene der man kan manipulere regnskapet mest. Framskynde inntekter, utsette kostnader for eksempel. Ok, og risikoen der. Ellers så er risiko kanskje for annen risiko av revisor da. Jo, søksmål, erstatningssøksmål. Ferdig greier. Er det spesielle poster, forhold som er forbundet med risiko? Ja, verdsettelse av varelager for eksempel er vanskelig. Verdsettelse av bygninger er vanskelig. Nedskriving. Tenkte, skulle tro kanskje nå at, jeg vet ikke altså, men tenk sånn som i oljeindustrien nå, hvor på en måte oljeprisen har gått halvert i løpet av kort tid. Så kan det jo hende at oljeselskapene må gjøre visse nye vurderinger av oljeplattformene sine, kanskje. Eller en del av oljeinstallasjonene. Det er en del poster som er forbundet med risiko. Og derfor må vi bringe dette med risiko et vesentlig beløp innenfor metodikken vår. Og det som vi gjør da, det er at på en måte det at vi lager en overordnet revisjonsstrategi, det står i god regnskapsskikk, i god revisjonsskikk. Vi skal gå inn på den etterpå. Er det noen som har med revisors håndbok i dag? Nei, du trenger ikke ta opp. Er det bare mange som har det med? Men da har dere med neste gang. For vi kommer til å gå inn på den ganske fort. Men dere trenger ikke kjøpe en ny, dere kan bruke den dere hadde i høst. Det kommer, men dem som ikke har kjøpt, de venter til det kommer en ny i januar. Slutten av januar. Men der har vi har noe som heter ISA, internasjonale revisjonsstandarder. Eller standards og overting som heter. Og der har vi en egen ISA for planlegging, og den sier at du skal lage en revisjonsstrategi. Og i den revisjonsstrategien kan være på en side, men vanligvis på 3-4 sider. Og der skal du ta stilling til vesentlighet, og du skal komme med noen risikobetraktninger. Og så skal du også ha med noe som heter angrepsvinkel. Det står i en overordnet revisjonsstrategi. Og det må du skrive. I dag, spesielt i dag og neste gang, så blir det voldsomt mye nye begrep. Så dere får bare, men dere har hele våren til å bearbeide dem på. Dessuten så er det i revisors håndbok en ordliste. Og det noe, blant annet det vi skal gjøre, jeg skal gå inn i en ordliste, så skal bruker vi den som referanse inn i god revisjonsskikk. God revisjonsskikk, de står fremst i revisors håndbok. Etter lova. Ja, en ting når det gjelder revisjonsstrategien, som er litt interessant. Det er, altså vi snakker om det at, altså, sjekker revisor bilag? Nei, han gjør ikke det så mye lenger. Du kan si, hvis vi tar i 1970-tallet, og hvis vi da sier at det her er revisjonsarbeidet revisor gjennomførte, så var det ganske lite planlegging og voldsomt mye huking av bilag. Skjønner dere? Altså, det var lite planlegging. Hvis vi går nå til 2015 er det nå faktisk, så er planleggingen en mye større del. Man gjennomfører en god planlegging, slik at man trenger å gjøre mindre detaljarbeid. Så planleggingen utgjør nå en mye større del av revisjonsarbeidet, og så kan du gjøre mindre arbeid fordi at du konsentrerer revisjonsarbeidet på der risiko og vesentlighet ligger. Er dere med på den? Så ser dere da at det har også medført at revisjonsinnsatsen har gått ned, også som følge av bruk av IT og sånne ting, selvsagt, men planleggingen utgjør en mye større del. Og kunsten er jo da å klare å holde honoraret likt, sant? Selv om du gjør mindre arbeid. Men det er tøff konkurranse innenfor i hvert fall revisjonen, og de store revisjonene av store selskaper er ganske tøff konkurranse. Men det dere ser, altså planleggingen utgjør en stadig større del, og vi har egne standarder, ISA-standarder, for planlegging 300 og 315 og hva sånt. Egne standarder, og der står det at du skal lage en overordnet revisjonsstrategi. Ja, hva legger vi i begrepet revisors rammebetingelser, eller rammevilkår?
Hva tror dere ligger i det? Når vi snakker om rammevilkår, det er vanligvis lovene, lovverket, sant? Det er gitt i lov. Og hva står det der, for eksempel? Hvem kan jeg være revisor for? Kan du være revisor for et selskap der bror din er en eier? Nei. Det kalles for en objektiv regel. En objektiv regel. Du sier at det er ulovlig. Objektivt, det er lett å måle. Så lenge han er bror, så går det an å si at han er bror din. Og da kan du ikke ha noe med det her å gjøre. Kan du være revisor i et selskap der søskenbarnet ditt er daglig leder? Ja. Ja. Det er begge deler rett. Objektivt, ja. Objektivt, ja, så kan du det. Men, som du sier, du må vurdere subjektivt. Kanskje du ikke bør være det likevel, men det er en subjektiv regel. Og vi har noen subjektive regler som sier at kanskje det ikke tar seg ut. Kanskje at omverdenen vil lure på om det her kan fungere, at du er revisor for hans søskenbarnet ditt. Og da kan det også være at det er helt uproblematisk, for dere har så avgrett og avklart forhold, men kan godt hende at omverdenen vil synes at det her er litt muffens. Og så vil de si at det her er ikke særlig bra, og kanskje at du på subjektivt grunnlag bør la være. Sånne ting skal vi gå inn på. Ja, her kommer det. Uavhengighet kan ikke være revisor dersom objektivt AS hvor min bror regner en del, subjektivt andre særlige forhold i begrepet som er brukt i lova, da. Men det skal vi se på. Så stilles det krav til kompetansekapasitet. Vi har jo allerede nevnt en rammetingelse, nemlig rammeplanen for bachelorstudiet i regnskap og revisjon. Det er en rammetingelse. Det krever spesiell kompetanse, som dere får her da, på 3 år. Men dere må også ha kapasitet, det vil si at dere har ressurser, altså ledig tid og sånn da. Og så har vi også, blant annet i lova, så står det erstatningsansvar. Altså en snekker, en tømrer eller en rørlegger og sånn, har jo ansvar for den jobben han gjør. Og sånn er det også med revisor. Han kan ha et erstatningsansvar knyttet til at han har gjort en dårlig jobb. Ja, det er 4 betingelser som vi skal komme tilbake til når det gjelder erstatningsansvar. Og så er det visse krav om rapportering, revisors beretning. Er det noen som har lest sett det sånn her? Ja, hvor mange sider er den på? To sider. Ja, to sider. Kommer en ny mal for noen år tilbake. Du kan kanskje få den inn på en side hvis du går inn i en font på 8 eller noe sånt, men det tilrådes ikke, så vanligvis skrives den på 2 sider. Er det et dyrt produkt da? Driver betaler revisor millioner bare for at man skal skrive denne ene rapporten på 2 sider. Men bak den rapporten så ligger det jo da mye arbeid. Og hvis du gjør en dårlig jobb da, tar sjanse på å skrive en rapporten uten å gjøre noe arbeid, vel, så kan det plutselig dukke opp spøkelse, erstatningsansvar. Så har du taushetsplikt og opplysningsplikt. Du har ikke lov til å sladre om ting du vet om og sånn. Kan ikke gå til VG eller kan ikke diskutere i festlig lag og sånn. Og jeg bruker jo spissformen å si at revisorer har ofte et mer bevisst forhold til sin taushetsplikt enn det leger har. Det kan være farlig å si det for åpen mikrofon, men lov til å provosere litt da. Men alle revisorer tolker det der innmari strengt, altså. Så har du opplysningsplikt også i visse tilfeller. I et selskap konkurs og sånn, så har du visse, og er det etterforskning og sånn, så har du plikt til å... Altså det er bare et plikt for revisor å opplyse, men så er det også selskap opplysningsplikt til revisor. Så det er to delte der. Men det kommer vi også tilbake til. Dette er på en måte rammetingelsene. Altså egentlig 3 ting her. 3 viktigste er egentlig uavhengighet, erstatningsansvar og rapportering. Det er 3 viktige deler i rammetingelsene. Så var det dette med etikk da. Dere skal, hvis dere ser på den emnebeskrivelsen til NRUA, så skal dere ha litt etikk i kurset her. Ofte så vil det vise å være et dilemma, sant? Skal jeg la meg presse, eller skal jeg følge egne prinsipp? Du kan kanskje vite at hvis du kommer med en kritisk revisjonsberetning nå, så kanskje banken stopper kranen og selskapet får likviditetsproblem, og kanskje går bok under. Eller skal du på en måte stå på ditt?
den vurderingen du gjør ofte avhengig av, altså har jeg til nå gjort et, altså ofte sånn, har jeg gjort et godt håndverk? Har jeg gjort et dårlig håndverk? Det kan jo skje, sant? Eller har jeg gjort et uærlig håndverk? Altså det er ofte, det er jo, i Norge så har det vært en del erstatningssøksmål. Altså det vil si at du må revisor eller revisors forsikringsselskap må ha betalt ut penger. Det største og mest kjente er jo Finance Credit-saken, hvor revisor til slutt endte opp med en regning måtte betale bortimot, gjennom forlik da, var det vært til slutt, gjennom ca. 400 millioner. Det er svært sjelden at revisorer har blitt straffet, altså satt i fengsel, men det har skjedd i forbindelse med sponsorservice-saken, som vi skal komme tilbake til, så har det skjedd. Men vanligvis er det sånn at hvis du gjør et godt håndverk, så kan du risikere rettssak. Men du vil, hvis du kan dokumentere at du har gjort et godt håndverk, så vinner du fram. Har du gjort et dårlig håndverk, og det kan jo skje, vel, så kan du risikere erstatningssøksmål. Og sånn grovt sett da, har du gjort et uærlig håndverk, så kan du risikere å bli fengslet. Svært, altså, i Norge har det vært lite straff da, men vi skal gjennomgå et eksempel knyttet til etikk fra USA, som er gjennomgangseksempelet i den læreboka som er etikk. Svært ofte er det sånn at det, hvordan tror du at et uærlig håndverk starter? Jo, ofte for å skjule et dårlig håndverk. Det er ofte tilfelle. At man har gjort et dårlig håndverk, innser at man har gjort en feil, og så blir man presset. Da, da har jo plutselig selskapet eller noen som kan presse, du har gjort et dårlig håndverk. Hvis ikke du blir med på det våre planer nå, så røper vi ditt dårlig håndverk, og så plutselig blir du med på et uærlig håndverk, og da er du en helt annen båt. Dette er begrepet vi skal komme mye tilbake til. Hva slags holdninger skal vi ha her da? Hva slags holdninger bør man ha? Skal vi ha som grunnholdning at alt kommer for en dag? Så det er på, greit på en måte bare å leve åpent med det, for det kommer for en dag uansett. Men da er det noe som sier, ja, men nesten alt kommer for en dag. Og da er det en litt annen kategori. Det er spørsmålet man lever etter, men dette skal vi se litt på. Ofte så kan det også lønne seg å tåle det her dag, og vurdere, tåle dette dagens lys? Tåler at dette blir kjent? Eller er det pinlig at det kommer fram? Det kan være en grei rettesnor for å vurdere hva man skal gjøre. Ja, når det gjelder offentlig revisjon skal jeg ta det ganske kort, men vi skal innom noen begrep knyttet blant annet til dette med forvaltningsrevisjon. Og det står faktisk en del om det i revisors håndbok også. Vi skal gå litt innom virksomheten kommunal og offentlig og riksrevisjon også. Men vi skal se mest på dette med forvaltningsrevisjon. Og vi skal, i stedet for at dere skal på en måte lære så mye om det, så skal vi mer hjelpe dere til å finne fram i revisors håndbok. For der står det egentlig definert hva oppgaver offentlig revisjon har, forskjellig fra privatrevisjon. Og det står også blant annet hva som ligger i forvaltningsrevisjon, for det er visse utdrag i revisors håndbok. Plikter som både riksrevisjon og kommunalrevisjon har knyttet til forvaltningsrevisjon. Det var kursintro. Det var liksom hva kurs inneholder, og klokka er 10, selv om det da ble en kvarter forsinkelse, så det er kanskje en mjuk måte å starte nyåret på. Så da tenkte jeg å starte etterpå at vi skal ta en introduksjon til selve metodikken. Og se på det notatet der. Ok, da tar vi pause.